Altså, det er jo slitsomt å skru ihop av sånne her kattestativ. Ikke det, Oreo? Så nå tror jeg vi skal feire med litt vårrulla. Yes. Heisann, og velkommen tilbake til Sett på smaken. I dagens episode skal vi prøve oss på litt fra det asiatiske kjøkken. Nei, det er ikke nudler. Slapp av, den kommer nok. Jeg må bare bli ferdig og grue meg litt til først. Det er rett og slett vårruller. Den vegen. I hver sånn pakke så er det 10 stykk, 1 kilo med vårruller. For en hundrings så fikk jeg 2 når jeg var på tilbud. Så det er 2 kilo vårruller. Vårruller har jeg aldri etter så mye av heller, så nytt for meg. Men dere er jo ikke her for å høre på meg skravle. Det som gjenstår å se er jo, blir den mett på vårruller for en hundrings? Det finner vi ut straks. Snurrfilm. Yes, vårruller for en hundrings. Jeg har ikke smakt den typen her før. Jeg vet at vårruller er digg hvis du får det servert ferskt og godt. På festival på sånne her stands, det er nydelig. Kalorimessig, ikke peiling, men... Stod nok der. Vegan Power er som vanlig med oss. Alltid en sikker vinner. Får slå opp i et glas, selv om det er en kopp. Skål! Vårruller og melk er heller ikke en kombo jeg har prøvd før. Så blir det exciting. Timeren setter vi her. Vi har som vanlig en time på oss. Den her er jeg litt skeptisk til. Det er en del vårruller. Og vårruller er mye fettig. Det blir fort mettet. Let's see. Jeg har med meg litt forskjellige sauser. I tilfelle vi skal prøve å ha noe mer enn bare au naturell her. Men det er i hvert fall crunchy, om ikke noe annet. Og rykende varm, tydeligvis. Nå ser jeg jo ikke røyk på kamera, tror jeg. Ha! Ha! Jeg tror vi begynner med den nede i hjørnet her. Den var ikke like varm, tror jeg. Jo! Ha! Dette her er da vårruller med en kylling. Jeg vet ikke akkurat hva det er autentisk. For det smakte nesten så det var... Kanskje hun selv. Det ser nesten ut som det er betasuppe eller lapskaus inni vårrullet. Det er langt ifra det verste jeg heter, sa jeg etter den første. Spør igjen om 10 stykk. Hva er det klart å bli grisete på fingrene når jeg heter med bestikk? Det vet ikke jeg. Det er vel en ferdighet jeg har tilegnet meg over tid. 2 stykk var noe godt. Vi deler opp litt, så det blir litt mer håndterbart med tanke på varmen. Det blåser på. Takk. For å bare kjøpe vårruller, så er faktisk disse her ganske god. Jeg har kjøpt vårruller før, ifra First Price og den slags. Det råder jeg ingen til å gjøre. Det var grusomt. Vi er jo faktisk begynner å nærme oss desember nå. Da må vi prøve litt mer julerelaterte videoer. Det må passe litt temperatur på. Det er nice. Vårruller melk? Yes! Plukker opp med gaffelen, da blir ikke du skitten på fingrene. Ah. Den var varm den igjen. Et opp den her nå, så er vi halvveis. Hvem er som driver å drikke opp melka mi? Ah. Det var en pakke. Det var nå det begynner å bli ikke være jævla godt lenger. Så en pakke går i hvert fall greit, og da er det godt. Da er det god middag. Jeg tror ikke jeg har så veldig masse kylling i den greien her. Jeg tror det er løk jeg med kylling-essensen i. Jeg tror vi skal prøve oss med litt sweet chili sauce. For å bryte opp den smaken her nå. Det er jo som heter Bali kylling-gryte, den greien her. Med brød rundt. Frityrstekt brød. Nå er vi kommet til det steget der vårruller offisielt ikke er godt lenger. Til deg og dere der hjemme som vurderer å gjøre noe sånn som dette selv. Det er egentlig selvpining når du kommer til det steget her. Så om jeg vil anbefale det, vet ikke jeg helt. Alt for mye styr inn i seg vårrullene her. Jeg trodde det kom til å være litt mindre, for å være helt ærlig. 5 stykker igjen. We gonna need some more sweetness up in here. Kanskje nougat det har gått på det her. 4 igjen. Jeg kan tenke meg å ete noe annet nå.
Har du synes jeg har hakk I plata? Sier det samme hver gang. Men jeg kan jo gjenta budskapet mitt. Du får en del mat for 100 kroner I landet, selv om vi sier det ganske høy kost. Er det... Hemmelig våpen. Det var godt. Sånn, da det bare en vanlig middagsporsjon igjen. Tre stykk. Papirer jo dynka I fett. Det kan umulig være bra. Skjerp dere våre da. Ikke bare så mye fett I dere. Hvis noen spør meg hva jeg ønsker meg til jul, så vårrulla ikke på lista. Nei. Sånn mat med høyt fettinnhold, det blir jo liksom... Det går fint, og så pang, blir du... Woo! Mens sånne søte ting, det kan du sitte og trykke inn på til det krampetekring. Den her trodde jeg skulle være lettere enn den var. Vanskelig å bedømme mat, altså. Se på det papiret her. Æsj. Fult I fett. Hvor der eter vi, hæ? Hæ? Du driver litt. Magegymnastikk. Årela. Nam. De to siste her kommer til å ta litt tid. Om det går I hele tatt. Det var kylling. Den første biten faktisk har vært skikkelig kylling I. Helt rått. En vårrull igjen. Det frister ikke spesielt mye, må jeg ærlig innrømme. Nei, det ikke snakk om. Den flytter ikke seg. Vårrullene når jeg tok meg. Blir du mett av vårruller for en hundrings? Svaret selvfølgelig da, ja, det blir du. Absolutt. Jeg skal I hvert fall aldri etter vårruller igjen. Aldri sier aldri, men det lenge til. Jeg skal ete borulla igjen. I hvert fall ikke butikkkjøpt. Sånn med den saken. Hvis dere har noen flere ideer til hva jeg kan teste å bli mett for en hundrings, meld ned I kommentarfeltet. Hvis ikke så finner jeg på noe selv, og så sjås vi, som vanlig, neste veke. Hei då!